Kan jeg fortelle deg en hemmelighet? Jeg alltid syntes at landet deres vakkert og forstørrende. Da kom jeg som barn, fortalte de meg historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn fortsatt i Tyskland. Jeg savner familien min så veldig. Så nå jeg her igjen. På jakt etter de monstrene i skogen. For tre dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept og vi fanget dem. At noen der ute. Bare fortell meg hvem det Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men da du burde bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva ditt anlegg gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det flere soldater der ute. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler dere å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her i denne bygningen, fatter du? Forut.
Familien. Und bevor wir uns versahen, umarmten wir uns gegenseitig, weinten. Er den eneste veien over. Dieser verdammte Motor! Spring an! Warum springst du nicht an, verdammt? Thank you.
Ich hab ganz am Kopf, alles verbrannt. Das ist furchtbar. Wirklich furchtbar. Det blir vanskeligere enn jeg trodde. Wir brauchen sofort Hilfe!
einflüstern. Schon schicken sie dich nach Hause. Hey, im Himmel, hilf mir! Thank you.
Seite! Jeder Jung findet sie! Die Feiglinge, und das sind sie auch! Wir werden niemals auf euch verlieren! Hvor er? Jeg i feil etasje.
Solveig. Mamma, hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Vi kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du, vi er nødt til å stoppe det. Kom igjen. Følg meg. Hva har skjedd? Skadet i deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg er for verdifull for ham. Flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Vi må finne noe viktig. Følg meg. De leter etter oss. De er klar. Skynd deg! Kommer noen? Det kommer flere. Vi må dra. Nei, vi må finne ut hvor de oppbevarer. Hele anlegget. Hvorfor det? Dette er ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe dem fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenpå. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua. Ah!
Kom igjen. Lastebilene. Nå med sjansen. Fort! Før de kommer seg over bro. Vi følger etter dem. Dette vår vei ut. Og kommandoen! Følg med! Det ingen kommando. Det datteren min. Men jeg tar det! Lastebilene. Ikke en dråpe. Forstår du? Position! Attack! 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 Attack!